med Wolfvision Signup. Trådløs presentasjon, webkonferanser og samhandling er nå enklere enn noen gang. Enten du jobber i klasserommet, deltar i en økt på nettet, eller en hybrid kombinasjon av de to, kan du være sikker på en læringsopplevelse som er uten sidestykke. App-fri, dongle-fri, trådløs teknologi, muliggjør enkel skjermdeling for alle i rommet. Og når du bruker Signup i en videokonferanse, kan alt innhold enkelt ses av eksterne deltakere. Du kan ta opp eller streame innholdet ditt, og Signup kan også fungere som en flerkilde opptaksenhet for Panopto. Signup alltid et presentasjonssystemer er perfekt for klasserom, møterom og rettssaler i alle størrelser. Og vår prisbelønte Visolution Matrix AV over IP grupperomsløsning er installert i aktive klasserom, kursrom og rettssaler over hele verden. Oppdag Signup-serien fra Wolfvision nå.